Vi står her på Youngstorget i dag, den 7. september 2023. Og vi vet utmerket godt at kvikksølv dreper. Det vet vi alle. Og det er dumpet masser i Indre Oslofjord, som gjør at i dag kan ikke torsken spises, fordi den inneholder for mye kvikksølv. Mens det var en del av prosjektet var at man skulle rense fjorden, slik at man kunne spise fisken igjen. Men så er kostholdsrestriksjonene, de er nå forsterket. Og mine barn og barnebarn, de kan ikke ha gleden av fjorden på samme måte som jeg hadde når jeg var barn. Det som skjedde i Oslo, det kommer til å gjentas i Borg havn i Fredrikstad, hvor de skal slamme ned sjøbunnen i Valeskjærgården. Og når vi slammer ned sjøbunnen, så er det ikke bare fisken som blir borte, fordi at gyteforholdene for fisk blir borte, ålegresset forsvinner, tareskogen forsvinner, alt liv på bånd forsvinner. Og så fyller vi opp fjorden med et slam, fordi vi pumper det ned med en blanding av vann. Og så sier de at dette blir liggende, men vi vet at det sprer seg. Det spredde seg i Oslo, det spredde seg under prøvemudringen i Borg havn i november i fjor. Og vi vet at det kommer til å fortsette å spre seg hvis de pumper ned. Og hvorfor er kvikksølv så sentralt i dette her? Jo, vi har Borregaards kloralkalifabrikk, som har sluppet ut 130 tonn kvikksølv siden 1948 til, tror jeg var 1989. Og det er dobbelt så mye som ligger i den ubåten på Feie. Så det er kjempesvære mengder som ligger i det mudderet, og da må vi ikke grave opp det, pumpe det ned i sjøen igjen. Vi må ta det opp. Og så har jeg lyst til å belyse ansvaret. Når vi står her ved Arbeiderpartiet på Youngstorget, så er det Arbeiderpartiets klima- og miljøvernminister Espen Barth Eide som sitter med nøkkelen til hele saken. Han må nå gå inn og tenke, er det noe lurt at vi fortsetter tanken med å dumpe dette i sjøen igjen? Eller skal vi bruke litt tid på å utvikle sirkulærøkonomien, gjenbrukstanken, prosessere mudderet som vi tar på land, avrenne 85% som er vann, rense det før vi slipper ut i fjorden igjen, og så ta vare på 15% som er meget, meget giftig, og det kan vi gjøre på Borgedeponi. Tenk deg om, Espen Barth Eide. Det er ditt ansvar. Nå er det der. Ok, nå er det.